Innbyggerne i Jerusalem i kø for å kjøpe gassmasker. Frykten for et hevnangrep mot Israel dersom vestlige land angriper Syria, gjør at folk her ikke tar noen sjanser. Jeg er her for å gjøre mass for min boy og wife. For meg selv er jeg ikke så bekymret, men de er bekymret, så jeg gjør det for dem. Da det ble kjent at USA og Storbritannia vurderer å angripe mål i Syria, advarte Iran mot at det vil få konsekvenser for andre land i området. Syria har signalisert at dersom landet blir angrepet, kan regimet svare med å skyte mot sin gamle erkefiende, Israel. I frykt for hva president Bashar al-Assad kan finne på, har israelerne nå satt hele sitt rakettforsvar i høyeste beredskap. Innbyggerne i Syria og Israel kan nå bare håpe på det beste. De som selger gassmasker tjener uansett godt på frykten som nå sprer seg.